Ja, så börjar vi attor. Og vi lägger løtene i Herrens henter. Heila i feir. Vi ber til om at du attor nøye tøyne vil tala til okkon, og vi andre tøyne vil sikna året, og lete okkon skilja det som du åpenberer i året tøyne, og gjørs til okkara. Sikna hva nærmest av okkon, og sikna året til okkon, Herrens Jesu navn. Amen. Ja, vi var kommet til påskalampe, og jeg skal ikke gjøre så nekv bors ur ødelen hesten imesko hendingen. Men dette er så det største, kunne vi si, som hent, og som avmyndet her, at Herren Jesus Kristus, Guds lamp, vær drive for at endurløysa okkon og frelsa okkon, som nevnt. Hitja vet atter at det som her korsten, det er ikke så flott dette korset, jeg bare kopierer det, men det gjør okkon litt hauming. Det er sånn her, jeg begynner vi, Egypt, judgment, death of firstborn, og the Passover, altså passion er her, og blåa som vi smursta dittmar og at først treie. Og så tar det færa ut av Egyptalandet. Ramesses til Sikhem, Etam, og så er sikkert imenske navnet her, Migdol er det. Og det er færre tvers om Reiehav. Og det er imenskar teorier om hver det er færre tvers om Reiehav. Det er ringt av vite akkurat hver det hendte, eller hver det er færre tvers om, men jeg skal ikke komme inn på det her teoriene. Men her fylgja vi Usharfaltje. Her kommer til Mara, tongen nere. Og her var det at vattnet var bakst, og Moses tog kunne grøyn kastene i vattnet, så at det var drekkende. Så kom de til Elim, og her var det 12 palmatre og 70 kjelter, og aser og i øyemørsene. Og dette var faktisk byrjanen av ferietåra, og en fyrrøyning til disse lange og stravne feriene de skulle fære. Og så kom fære de vujere, kom til Refidim, og så til Horeb, til Sinai-fjall. Og her er det at loven var givet. Og da er det at vi kommer samband vi tabernakle. Og jeg halte at jeg skal lese noen vers i 25. kapitlet. Halte vi leipa alt dette her om i samband vi lovene. Og til 25. kapittel. Nå kommer vi til det som vi kallar for tabernakle. Nå god hei endurløst, eller utløst Israels folk ut av Egyptaland. Nå er det blevet hansere folk, og Herren var tarra god, og de fylgja honom vi eldstølpene og nottene, skujstølpene og dagen, og Herren løy deg så jøkken øyemørsene til å komme til Sinai, loven var given, og Herren gjør her i 25. kapitlet Moses bo om å bytja et hus, et tabernakkel hver og god skulle bygva og i middelen tarra. Vi leser i første verset og i 25. kapitlet. Herren taler vi Moses og sier, «Si vi Israels menn at han skulle komme vi gaven til min,
Hver skal leta som han har hjertelig til, og tog ut har djeva mer, skulle tid teka vi. Gavan og tid skulle teka vi fra taimun retta, gold, silver, kåpar, blått, purpurrett og skarlagsrett hegg, funt loin, odla og gaitun, og så framvis nyretter. 8. vers. Tar skulle gjera mer halgjedøm. Det var det som tabernaklet var. En halgjedømur, hver god kunne byggva og i middelendara og være viktarmen av feriene. Tar skulle gjera mer halgjedøm, vers 8, så skal jeg byggva middelendara. Tabernaklet og alt og i tilhøyrer skulle tid og atlan hatt gjera etter myndene og jeg viset her. Og så viser Herren Moses en mynd, kunne vi si, et prosjekt, eller en tekning av hessen halgjedømmen, av tabernaklen. Og vi leser i 19. verset, i 18. vers, nei, jeg glemmer for synd langer etter den. 16. vers, så skal du gjøre nøyestøl. Det altså låkarskarener, nøyestøl av røyne og godle, halva 3 elen lenkan og halva 1 elen brøyan. Og du skal gjøre 2 kerubar av godle. Der skal du gjøre ur slitten og godle, og seta tar vi boar endar nøyestølsens. Du skal seta annan keruben vi annan endan, og hin keruben vi hin endan. Avfastar vi nøyestølen skal du gjøre kerubarnar, kvann og sin enda. Kerubarna skulle halda vangjenar utbrøttar og upplittar, så tar fjæla nøyestølen vi vangjensunnen. Og anlitt harra skulle venda kvørst mot i øron, nere mot nøyestølen skulle anlitt kerubarna venda. Så skal du letja nøyestølen, altså låtje, ut i ørskjena, og i ørskjene skal du letja vittnesboren, som jeg skal djeva til. Det altså til tutsi støyntalvene ved lovene. Så du skal, som jeg skal djeva til. Her, altså, vi nøyestølen, her skal jeg komme og fund vi til. Ur rumen iver nøyestølen, mittlen kerubarna boar, og i av vittnesborar ørskjene, hene skal jeg tala vi til, hver fer er sendt til vi boven til Ushasmenn. Og så held det fram, 4 skipaner og oppskrifter om hvordan, og hverst av disse tingene som hørte til halgjedømme, tabernakkel, hvordan det skulle gjøres. Og derfor vi det ikke etter nå. Så let dere ha i hovedet. Ushas folk er utløst ur Egyptalandet, under blauen. Herren, han er vittammen vid skuistolpan og eldstolpan. Og han er en mynd, eller det er en mynd av heila i andan, som lyser okkon og løyer okkon av venen og jøknon, okkara andalige øyemørsk. Og det som Herren ikke nå er ikke bare at de er utløst eller endurløst, og eller at de så bare færa sine egne løy. Nei, han ønsker at byggva i midten her. Han ønsker at hava samfella vi Ushasmenn under taimund treidun som han øysene sier og djevur i samband vi tabernakkel og kvært og endamalet var vi tog og öllum lotunum i samband vi tabernakkel. Det i seg sjálfum er et veldig størst evne som er ikke ferdig at utdypa nekka, men bare djeva det knøtt iverlig iver tabernakkel. Så jeg halte jeg vi for at hitje etter tog bare beina vegen. Tabernaklet, dette her er altså huset som God
vil de hava Israelsmenn, eller Moses, a bytja. Tabernakle, som øyne vil kalla samkomo, eller vittnesborar kjalte. Og her det i fotlun virksem. Det ime som kan pøyka og nevne her, og til aller fyrsta dittnar. Dittnar inn i halvdjødommen, her som de offrande måtte fære i jøkken. Det bare ikke til at bare leip opp her som best bær til. Og forresten, dette her forhenge her rundan til kvitt, til talar om høylaløyga gods. God høylaver, og det kan ønsken komme og nærvære hansara, bare på sin egna mat. Jesus sier at han som kløyer opp om ærastene en tjøver og rånsmauer. Vi må komme og gjøre dittnar. Og hvor dittnar? Det jo Herren Jesus. Han sier, jeg dittnar. Og han som kommer inn i gjøre med, være frelster. Nå, god høylaver, og han kan ikke hava samfella vi synd. Og tog var det nøyot vi har som tabernaklen for at lysa og vise Israelsmannen hvordan høylaver og god og at han krever et offer for syndene til Israelsmannen. Så at han synda fått Israelsmauren utanfor tilhalt i her alt utanfor tabernaklet, forgæren og til høyleie og aller høyligste. Kjemur her vi en lampe til vi en gøyd inn i jøkken dittnar. Jesus dittnar, og det første som hender ta i en Israelsmaur vi lampen kjemur inn i jøkken dittnar at han fer til brennende offeraltar. Og brennende offeraltar en mynd av Golgata. Her var det at lampe som han kom vi, ble slakta, blå fleit, og det ble brent opp alt som det var av altaren. Det det som ble gjort vi brennende offre. Det ble brent opp. Det taler om verk Herrens Jesus her, så han var offraver for syndere okkara av Golgata. Og så det at vi være rattvistgjørt, vi være frelst, vi trunne av blå hansara, som fleit for okken, av lampgods, som teker borster syndheimsens. Det neste som hender at han brenner offeraltare vatten uillet. Og vatten uillet, det var nekka som prestene brukte, som der tante og arbeidet her i forgæren. Her, alt var santor her, og tar dolk av seg, bei hender og føtter. Og i tjena så var det nøye til dem, kvønnmorgon at vaska seg om hender og føtter. Fyrir jeg ble en høvesprest, en prestor, så måtte ta vaska seg om allan kroppen, ta det var vukter til prest. Det får fram øynafer for atlar, men tar måtte vaska seg daglig, kvann, morgon, kvarskvöld og i vatten og i latten. Hatta en veldig lærdommer for okkon som tryggvand. Ta vi koma til Golgata og være rattvistgjørt, ta vi frukjent rattvistgjørt for allar tøyer. Altså, det en evig endurløsing og vi får vi trunner av Jesus Kristus. Det ikke nøyet å fære attor og attor og attor til brennig offeraltar. Hette en mynd av fære okkar i jøkken og løyve. Og ta i vid så har vært vi brennig offeraltar, vi Golgata. Ta det nøyet som prestar hansara, som vi dødelig begge kvinner og menn, at fære til vatten og illat. Det vil si at vi gjotta syndere okkara,
og rense okkom fra öllum tøy som dolkar samvisk okkara, hendur og føtter okkara. For vi kunne ikke liva for Herren og tjene honom vi dolka av hånden og føtten. Hetta er en daglig rensan. Her fink vi rensan fra synden okkara, øyna for vi alla, bæg tatøy, nutøy og framtøy. Det er okkara støva og i Kristus. Men her er okkara tilstandur at vi øya at vi er røyn, fyrir å kunne færa vujare inn i sjálvan halgjedom. Hetta her er til tjalte innanfyr forhengjene og forgæren er her. Og nå færa vi vujare inn i tabernaklet. Hetta er en strykemynd av tabernaklen fra nekra, inngångden, porstret, forgæren, dette her, brennig offeraltare her, vattenøylete som var kommet til her. Og så kommer vi til hitt høyleia. Det er dette huset faktisk her, hitt høyleia. Og tar vi færre inn i det høyleia, nærvær Herrens, ta færre vi til Søynesbreiene, som kom til oss i 17. Søynesbreia båre, og godt ljøsa stekan, golden candlestick, og røyjelses altar. Det er her, røyjelses altar. Nå, det er 2 altar som Guds år talar om. Det er altså kåparaltaret og røyjelsesaltaret, eller gudlaltaret. Hatta talar om Golgata. Hattar altaret talar om røyjelse som presteren leier her, som er en mynd av tilbyan okkara, av bønnen okkara. Og vi leser om det til dømes i åpenberingen om hvordan røyjelse styr opp. Så er det som vi leser atter og atter om det gamle testamentet, at tar brent og røyjelse, og røykeren han kom opp for næsar Herrens, og vær honom til glede og tokka. Hatta er altså røyjelsesaltar som talar om tilbyan og bøner okkara som tryggvand. Men så er det vujare her hitt allra heiligasta og sottmale ørsten. Hatta er forhendje i middelen til heilige og til aller heiligasta. Og det var hatta forhendje som skratna ifra i erva og nere jøknum ta i Herre Jesus døy og Golgata. Nå var en åpen vevur inn i sjálvan halgjedomen hitt aller heiligasta. Og inn i til aller heiligasta her stod sottmale ørsten. Her som nøyestålen da låtje og ørsten er som vi løs om bønt nå, og kerubarner som brødde vangesøyner ut iver nøyestålen. Høverspresteren, han hei bæra løyve til øynafer om året er fer inn i det aller heiligste. Høverspresteren er en mynd av Herre okkara Jesus Kristus. Han er okkara høversprester i det. Nå her så jeg vidt atter en mynd av porstren og inngangene til tabernaklet. Hetta er en av stølpene som forhenger rundt om til kvita forhenger som talar om heilaløyga Guds var hongt og av. Under her var og her var silver stølpar som hessen stølpen kvuldi og var sett og nere i hjørna. Silveret og i Guds åre det talar om endurløysing. Det talar altså om endurløysingene. Minnes til det, silver og Bibelen er en mynd av endurløysingene. Og hese stølpaner, atlan vei rundt om tabernaklet, var av akasiovie. Og akasiotreet var et tre, eller vier, som var råkna av fire, av være nesten overgangelig. Det var vært
avmarska jeg tog. Og det taler om avdeiligleika, eller avforgangelighleika. Alt taler om Herren Jesus. Han endeløser i okkara som silveret taler om. Han han som han evig og forgangelig, og har givet okkon lod, og i avforgangelighleika og avdeiligleika. Ja, dette ein av tøymon 48 plankonon av akasjevie, kladder vi gudle, som omhenge rundan tabernaklet var hongt i. Hver plankje kvulti av tøymon silverstappen. Så dette veldig antallige lærdomar i ødlen hæs. Her vi atter forgæren, her kåpar alt her støv, og her offringarna fører fram. Her sykja vi alle dyrene og prestene tar strujast vi at samla brenne og halde elden brennande, og her som der offra brenne offrene og altaren. Men dette en mynd av sjølven kåparaltaren. Det var gjørst av kåpare. Kåpar taler om døm, og kåpar tåler eld. Og vi sykje at i hesten her kassan, en rist, såleis at øskan av offrene var samla i hese ristene. Og her sykje vi at sjølv risten og var sett i andre kassan her som brenne offrene var offra. Kåparaltar var i tvøymon, over pastor, stod oman og en rist vid tvøymon berestong. Og her har vi så vattenøylatet som vi nevnte om Johanne, som taler om jotta syndokkara som tryggvand. Vattenøylatet og føderen til stod av, og her prestene dagliga skulle vaska seg. Her en rikve av ambåen, prestene nytto, uiløt, stengur, spekar, øskorekarar og så framveges. Dette her sjalt tabernaklet innanfor forrenge, hitt høyleie og hitt aller høyleiste. De marglitt og teppene og i tabernaklet var klatt og takt vi. Her sykja vi det til her løgn. Først var det sjøkusjen, så purpurrett, kvitt, og så var det veva vi kerupen i øysene. Og utanfra så sa dette her ikke noe særlig vekkert ut, men innanfra var det avmetelig vekkert. Da man fer inn i halvdømmen og huknet om seg, så var det listaversk, alt som det var. Og alt som var inne i halvdømmen som vi skulle søke om den løte. Men her søker vi det nyeste teppet. Det så vekkert veva som det stender. Det var evner som god gav som listamannen å gjøre disse listaverskene. Her søker vi det aller høyligste. Her høvespressen får inn øyne frem året, og tar trutjer kerubane som her stod, som vart og løgene inn i halvdømmen. Men dette forhenget til skratnei, og Herren gjør det okna nudjan livande ved inn i sjølvan halvdømmen, som vi leser om i Hebreerbrevnen 12. Nå søker vi inn i til høyleia. Som nevnte Janne, at vi kommer til Søylesbreiene inn i halvdømmen. Jeg har hatt nok iverlitt iverhitt høyleia til Søylesbreiaborene, Ljósastekan og Røyselsesaltaren. Søylesbreiene, de taler om Herren som brei livsens, eller som Herren sier i Johannes 6, at manna var sendt av himmelen til Israelsmenn, som der feres og gjøkken øyemørsene, og helt dem av liv. Og jeg har lyst i ångstene, hvordan nekv føye og skulde til
til Israelsmenn, til 2 millioner folk. De skulle jo ete om morgenen og middagen og om kvölden. Det er ikke småvis av føje og vattnet og trångte til. Og anker råkne ut hvordan det tons og av føje det skulle hava. Det om det ødelse 24 årene. Det er utrolig. Men Herren, han gav dem føje som synesbreien er en mynd av. Det var 12 synesbrei, 6 i kvarjen uilete her, som vi kom til 17. Og så gjerne var det ljøsastek og røyselses altar her som taler om tilbyan og bønner okkara. Hetta er skaler, kanner, uiløt, morstare under her, og det taler, alt dette her taler om løyingar Jesus her. Kottene og det ble kost i morstaren, og så, jeg vet ikke akkurat hva det har kallet som kulveren, som boka i kottene sundur, så det at det kunne gjøres til mjølen. Dette taler alt om løyingar Herrens Jesus som han får i djøkken. Han var sårar for synder okkara som Esaias 3 taler om. Skaler, kanner, uiløt, morstar og så framvis til prestatjenestene. Hetta er altså synesbreiene. Vi tar med 12 synesbreiene. Godt uiløten og godt kanno til voin. Her er 6, og så uiløtene til voinene som de skulle drekka saman vi synesbreiene som de åt. Og her er så ljøsastekjen ur gudle. Det stender at han var gjørdur ur slittnum gudle. Det vil si det samme som han var gjørdur ur en stor klumpe av gudle. Høylun, alle som han var. Og hese listamennene tar høgt og han vi møtlun og hemaren og evna han til det som han er. Borster ur øynun stykje av gudle. Han var ur slittnum gudle. Og et fantastisk listaverk. Hesen skjeiarmei ljósastekjen. Og hva er han mynd av? Han er mynd av Herre okkara Jesus Kristus, som er ljós hansins. Og til suttje at av kvarjon stabba her er å uiløt. Kanner som oljan vil helt ned ui, morgon og kvöld, og han skulle brenna støv, det måtte ångantøy sløkne ut. Og oljan i gamla testamentet talar om heila i andan. Herren Jesus Kristus og heila i anden arbeider saman og er åt. Såleis er det øysene, Herren Jesus, han er ljøsheimsens, men Jesus sier øysene om okkona tid er ljøsheimsens. Vi da finner Herren Jesus inn i løyv og hjerte okkara, og tog er han øysene å lysa i hjerten okkara. Og tog er det nøye til okkon å fylle av olje og lampenar i ljøsastekene. Jeg lette okkon fylle av heila i andan. Og som Jesus sier, tid er saltgjærarinnar, tid er ljøs heimsins. At ønsken fjaller et ljøs under en kjeppemalen, men det har sett i ljøsastekene, så det kan lyse ødlo. Så det som ljøsasteken gjør det, inne i halvdom. Det var myrst inne, pura kølmyrst. Og det som gav halvdom og ljøs var ljøsasteken. Så er det at Herre Jesus, han er ljøs heimsins. Han er ljøs, og han hever lov i seg selv. Hetta er gudrøysaltare vi morstare. Og gudrøysaltare, det som jeg nevnte i Johanne, her som avmyntar bøn og tilbyan rokkara. Så forhenge vi tar med trimon kerubenon,
veva inn i forhenge. Og som langt og flere for nevnt, ta skrattnei fra Erva og nye kjøkken. Og nå kommer vi inn i det aller heiligste selv, her i sottmale ørsten, vi låtje arskarinnar og bavun kerubunen omanfyrir, og i hitja nir iver nøye stål. Her var det at høvespresteren, øyna for året, kom vi blåunen fra kåparaltaren, her som lampe og dyrene var offra, og han kom vi blåunen inn her, og han slette frammanfyrir nøyestålen og nøyestålen til baut først fyrir seg sjálvan, og så gjerne fyrir synder faksens. Hetta er en underfull mynd av Herren Jesus i eisen. Som Paulus sier i Rombraunen tror jeg at han er setter fram som nøyeståler. Vi trygg av blå hansara er det at vi er endeløst. Og kerubaner som taler om hvordan høylaver, godommelig og god er, som ansar etter at alt får rett fram. At blåe er i middelen god kerubaner og steintalvenar, lovene som ligger inni i her. Til Israels folk, eins og vid, har brått lovgods, men blåe gjør baut for syndrokkere, og gjør at vi får etgang til god. Så sottmala ørsten vi låtje arkarinnar og bavun keruben omanfyrir vi hitjaner i nøye stål. Her er låk arkarinnar til etter her i keruben. Nøye ståleren vi tar med bavun keruben. Sottmala ørsten her og krukkan vi manna og steintalvenar, altså loven, og stavur Arons som blåmai. En mynd av Herren Jesus som brei okkara, han som hever hilde lovena, som døye fyrir ta brottne lovena til okkon, og han stavur Arons som blåmai talar om opprørsel hansara. Alt dette her talar om Herren Jesus og om versk hansara fyrir okkon. Nei, nu får jeg forlengt. Hva hender nå? Jo, jeg tror ikke, ja. Her har vi kommet til. Hette er låtje av sottmalørsene vi baven keruben. Kjolt låtje, som heter her. Og sottmalørsken, klokka jeg hatt her av vidt og det. Og så til først kommer vi til sjálvan høvespresten. Høvespresteren og i fotlun bona mitt og i tjeneste søgnen vi engande røydelsen. Hattar er døms bringedukeren som han hever vi ötlun tøymon 12-18 av hjertasøgnen av brøsten og eisene av økslundsøgnen ber han navnene til tøymon 12-18 utkjøs manna. Hette er en mynd av høvesprest i okkara Herren Jesus Kristus. Han ber okkon ødt somol personlige av hjertasøgnen talar om kærleik hansara og av herren søgnen som talar om styrke varvåsle hansara at han verger og varvåder okkon og skal føre okkon allan veien inn i dordene en dag. Hetta var så det som er hei i samband vid tabernakle. Her så gjør vi aktor en mynd av tog og her så gjør vi nærvær Guds ta er god åpenbæra seg og i halvdjedommen og allar attenar her kjöldene rundt om og til kommer vi nok til oss under 17. Jeg halte at vi stekker av her under løt.